De fikk lov til å holde på her fritt i et kvarter cirka, og da har de plukket med seg en rekke dyrt utstyr, som viktig for oss. Lørdag morgen våkna gårdseiere i Eidsvoll opp til at tyve har vært på gården deres og stjålet med seg utstyr til store verdier. Amund Tømte ble frastjålet verdier til rundt 400 000 kroner. Overvåkningsbildet viser to personer som tar seg til gården hans ved å gå under en såkalt kuundergang. Nå kommer vi ikke utpå, for traktoren ikke kjørbar rett og slett, så de har jo i tillegg til GPS-systemene, så har de også tatt ut de skjermene som for å styre traktoren, kommandosenteret i traktoren. Det jo fysisk grivd ut, og kabla ryker, så det blir jo mye jobb der. Politiet har i løpet av dagen gjennomført åstedsundersøkelser. Tyvene har tatt med seg GPS og datasystemer fra flere anleggsmaskiner. Politiet er interessert i tips i saken og ber folk som har sett noe mistenkelig i løpet av natta ta kontakt.